touche jeg. Nå vi på vei fra Ahmed til flyplassen. En liten fotostopp. Nå har vi full fotoshoot her. Nice. Ja, vakkert da. Se så utrolig vakkert det her. Alright, let's go! Ok, nå sitter jeg bokstavelig talt på gulvet på flyplassen ved gaten vår. Så sitter jeg og venter på en telefon fra NRK. Så jeg fikk en melding i sted av radioen i NRK Østfold, fordi jeg var der tidligere i år og sa de skulle ut og reise. Så nå har jeg fått jeg fikk en melding tidligere i dag og ble spurt om jeg ville komme på radioen og snakke om reisen. Så det blir veldig gøy. Så det blir veldig spennende. Jeg gleder meg til å se. We would like to invite all remaining customers to board. Thank you for flying with Singapore Airlines and wish you a pleasant flight. Så det blir spennende å se hva de spør om, og så blir det veldig spennende å se med det lydnivået som er her. En annen ting som er veldig gøy som skjedde, var at etter at vi basically gikk LinkedIn official, så fikk jeg en melding på en dag eller to senere av en som spurte om vi hadde lyst til å komme på podcasten hans og snakke om basically mindbody-konseptet vårt og hvordan det kan gjøre livet til andre bedre. Shit's been happening. Det er veldig, veldig gøy. Jeg gleder meg til å se hvor det her tar oss. Oi, gjør du det? Det har jeg ikke fått med meg en gang. Oi, ja, ok, det skal vi definitivt sjekke ut. Nå skal jeg faktisk notere meg ned og se med en gang. Okay, vi hadde akkurat en veldig spennende opplevelse. Aya blir intervjuet av NRK Østfold over WhatsApp. Ja. Vi sitter på flyplassen på Bali. Vi er på vei til Australia. Men det som var spennende var at etter at Aya fortalte om Mind-Body Connection og hvordan vi skal jobbe med kroniske smerter, så forteller radioverten at Harald Eia akkurat har laget et TV-program som handler om kroniske smerter og den spesifikke terapimetoden som vi holder på med. Og i tillegg til det så var det en artikkel i Aftenposten publisert for 7 dager siden hvor i hvert fall Silje Reme, som jeg vet driver Mind Body Lab på Universitetet i Oslo, ber om mer oppmerksomhet til dette og etterspør midler til å lære opp folk som behandlere i metodikken og egentlig bare omdiskutering av hvor utrolig i ordets rette forstand effektivt dette er. Så vi har vind i seilene, vind i ryggen, eller hva enn man sier. Vi er på riktig spor, og det blir skikkelig, skikkelig spennende å se hva som kommer herfra. It's been 84 years. Det er da Gold Coast, Australia, på østkysten av landet. Veldig, veldig mange skyskrapere. Det er, for å være helt ærlig, så føles det ut som en fornøyelsespark. Hvis du noen gang har vært i Venezia i Italia, akkurat samme følelse her. Det føles ikke ut som det er ekte mennesker som bor her. Hvis vi klarer å liksom se det som er typ gågata nede i hjørnet her, så det er tusenfryd på steroider. Det er lys, det er farger, det er flashing lights, og alt virker ufattelig kurert for turisme.
Så akkurat det litt sånn, litt turn off med byen og området. Jeg ikke sånn veldig fan. Det som positivt at havet bokstavelig talt et steinkast unna der vi bor. Det ufattelig fine strender. Vi fant også ut at de strendene man-made. De menneskeskapte strender. Havet der, of course, men strendene lagt til av menneskene. Så det, ikke sant? Det bidrar litt til den der viben med at alt litt fake, alt litt kurert. Ingenting helt ekte. Men ja, her vi. Vi skal I hvert fall være her noen dager til, og så får vi se hva vi gjør siste uka. Ok, her kommer en oppdatering på businessen. I starten av året, den opprinnelige planen var at vi skulle drive en såkalt content-basert business. Planen vår var at vi skulle skrive et ukentlig nyhetsbrev, hvor vi deler den siste forskningen, relevante ressurser, strategier, verktøy, som relevante I forhold til hvordan tanker og følelser påvirker fysisk helse. Vi tenkte at dette var en god måte for oss å påvirke samfunnsdebatten og øke awareness rundt denne forskningen og så videre. Vi støtter på en del utfordringer. Det ene at det koster enormt med tid og ressurser å lage et godt skrevet nyhetsbrev med fersk forskning, med relevante innsikter og så videre. Den andre at å bygge en følgeskare for et nyhetsbrev kan være ganske utfordrende. Så det vi fant ut at det vil ta for lang tid å monetise den forretningsmodellen. For det vi kunne gjort da vi kunne solgt annonseplass. Hadde vi fått nok lesere til nyhetsbrevet vårt, så kunne vi solgt annonser for andre bedrifter som tilbyr produkter og tjenester. Og enten monetiset via direkte annonser eller via såkalt affiliate marketing, hvor hvis noen kjøper produkter gjennom våre partnerlinker for eksempel, så kunne vi tjene til livets opphold på den måten. Det vi fant ut at det en litt for treg businessmodell. Vi ønsker å gjøre en større impact, rett og slett. Så vi la hodene våre I bløt og tenkte, hvordan kan vi skape en business som utgjør en større forskjell I livene til menneskene vi I kontakt med, og hvordan kan vi komme I gang raskere enn å sakte, men sikkert bygge opp lesere på et nyhetsbrev. Så det vi naturligvis konkluderte med at vi ønsker å skape transformasjoner for helsen til enkeltpersoner. Vi vil jobbe med kunder, vi vil hjelpe dem med helseutfordringene de opplever, og skape transformasjoner på den måten. Derfor vi borte fra en content-drevet strategi. Vi kommer ikke til å prøve å monetise et nyhetsbrev eller views på videoer og så videre. Det får I så fall være en fin bonus. Vi ønsker å hjelpe folk direkte og skape verdi på den måten. Det kommer vi til å gjøre med en blanding av hypnoterapi og en variant av det som kalles pain reprocessing therapy. Dette blir veldig spennende. Vi nå I gang med å skaffe oss de relevante sertifiseringene og forsikringene som gjør at vi kan tilby dette på en profesjonell, effektiv og forsvarlig måte. Det det som skjer I disse dager. Vi jobber også med å skape vårt første produkt. Vi kommer til å publisere det produktet denne uka, som blir veldig spennende. Vi skal sitte her på dette utekontoret og rett og slett kjøre på helt til vi har et godt produkt som vi kan tilby, som vil være en slags introduksjon til hypnoterapi, til avslapningsterapi og så videre. Så spennende tider. Stay tuned. Nå jobber vi med det første kurset vårt som vi skal publisere. Vi kjører rett og slett en skikkelig maratonøkt I dag. Det har seg sånn at vi hadde masse planer I Australia, men de ble avlyst. Så det vi endte opp med å gjøre at vi har hatt en skikkelig arbeidsuke, rett og slett.
hvor vi går inn for å bare få så mye gjort som overhodet mulig. Så nå sitter Aya og gjør presentasjonene og informasjonen som vi skal ha i kurset, gjør det pent, presentabelt, forståelig. Jeg jobber med en del scripts og øvelser som kundene, studentene våre, skal gjøre. Og så skal jeg sette meg og ta opp de nå, mens jeg gjør ferdig presentasjonen. Ser man det? Oh my god. Det er litt i friseringen. Hva skjer det? Hva driver du med? Kan du forklare hva dette er? Dette er klærne Daya som hun har pakket, som hun ikke trenger. Det er rude, men også helt sant. Men vi drar på Fredex på Gold Coast i Australia. For her har de Fredex, ser det ut som. Så av det jeg har pakket, så skal jeg allerede donere bort. Hva er det? 5-6 plagg? Ja. Og jeg skal kvitte meg med et jeg faktisk. Så nå er det sånn under 20 kilo i sekken. Det er sjukt. Jeg håper på å komme under 20 kilo. Fordi ikke neste fly, men neste der igjen er en grense på 20 kilo. De der også. Da står vi oss de her da. Rundt hele kloden, liksom. Gjett hvor mange ganger vi har spilt padel. Alle som gjettet under 1 hadde rett. Ja. Jeg tror kanskje vi skal donere Ikke de spilt også. en eneste gang, nei. I Malaysia så skal vi spille padel. Og på Om Bali, 4 i måneder, Canggu. liksom. Canggu, neste uke. Eller om halvannen uke da. Da er vi i Canggu, der er det padelcourt. Så det. We shall see. Let's go. Vi er på vei ut av den første leiligheten, eller hotellet, eller hva jeg skal kalle det, som vi bodde i Australia. Og egentlig på vei til neste. Og det er der vi skal bo de siste dagene, før vi kommer oss ut av dette hellhole av et kontinent. Vi har tatt med alle tingene våre, de svære sekkene, alt vi eier, og satt oss ned på en kafé rett ved siden av der vi bodde, og venter egentlig på å dra til det andre stedet vi skal bo. Vi sitter og jobber, så det er jo positivt. Vi er veldig, veldig snart ferdig med kurset. Det er bare detaljer som gjenstår. Men trikkene har stoppet å gå. Det her skjedde for hvert fall 2 timer siden på dette punktet. Men det er fortsatt trikkene går ikke. Det står ikke noe annen informasjon annet enn at det går ikke noe trikker lenger. Så det ser ut som at vi må gå i 1,5 kilometer med 20 kilo på ryggen for å komme oss til hotellet. Og det viser seg også at det navnet på det hotellet som vi fikk gjennom bookinga eksisterer ikke. Så vi vet egentlig ikke hva vi går til. Navnet på hotellet i bookinga er en ting, men når vi får instruksjoner til hotellet, så er det et helt annet sted. Det er ja, det er jævlig spennende i hvert fall. Men jeg sa til Andreas i stad, det her blir min 13th reason. Hvis det her ikke går, hvis det hotellet viser seg å ikke eksistere, eller at vi har booket feil. Reason? Litt dramatisk. Nei, men det blir... Jeg må bare skyte inn. liksom. Hvis noensinne har vært i militæret eller noe sånt, som ser på det her, bare å nei, må dere gå med 20 kilo på ryggen i 1500 meter for å komme til hotellet.
Det høres brutalt ut, ass. Det hardt liv. Ja, men når du forventer... Ja, ok. Ja, det litt hardt liv, men sånn det. Vi bortskjemte, og vi har bare akseptert at vi bortskjemte. Poenget hvis vi kommer frem nå, og det viser seg at hotellet ikke eksisterer, eller at vi har blitt skammet på noe vis. De var også veldig, veldig på at jeg skulle legge inn kortinformasjonen min, så de kunne trekke depositum på... Først så sa de 500 australske dollar, og så sa jeg, nei, det står i annonsen at det var 300, ikke 500, og de bare, ja, vi mente 300, whoopsie. Så hele greia virker litt shady. Men hvis det viser seg at det hotellet ikke eksisterer, vi har blitt skammet, eller noe som ligner på det, så kommer vi. Jeg kommer til å insistere på at vi drar til flyplassen, og at vi sover på flyplassen de siste 4 nettene, til vi drar tilbake til Bali. For da gidder jeg ikke mer. Need to Panic, det var et hotell, det var en faktisk leilighet, det var riktig nøkkel, og selv om det viste seg at, jeg vet ikke om det der en trikk, eller hva det der en trammen, ikke gikk, så klarte beina våre å gå. Så we made it. Ok, dette Gold Coast Part 2. Nå har vi kommet oss til vår andre Airbnb. Interessant opplegg, men ganske nice. Jeg synes det litt kult med liksom soverommet ute på pynten sånn. Kanskje ikke like overbevist om 3000 leiligheter som ser rett inn på soverommet, men det et. For ikke å snakke om da, sjekk ut Partial Ocean Views, som det stod i annonsen. Jeg vet ikke, hvis du tar på deg briller, bruker all fantasien du har, så det der Partial Ocean Views. Så klokka 23:57, fredag den 12. september 2025. Og dette øyeblikket markerer egentlig en veldig stor milepæl for oss. Vi lanserer vårt første produkt under mindbodyconnection.org-brandet. Dette et produkt vi har i hvert fall gitt det tentative navnet Hypnotic Relaxation Protocol, som et veldig fancy navn, men det vi ønsker at dette skal være det første trinnet som noen tar med vårt brand. Så det handler om å bruke forskjellige typer teknikker for å få kroppen inn i en parasympatisk tilstand, hvor kroppen kan slappe av og bruke ressursene sine på å investere i langsiktig helse. Det tanken med dette kurset. Det kan hvem som helst i hele verden ha bruk for, og derfor så ønsker vi at det skal være et entry-level produkt, ganske billig, veldig kort. Det tar kun 90 minutter å komme seg gjennom hoveddelen av kurset. Men vi kjempespente. Nå har vi har rekruttert venner og familie til å gi oss feedback, til å se på design, til å se på ordlyd, se på gangen i det, ikke sant? Hele kurset. Vi ønsker å finne ut av, har vi fått til hele reisen for kunden? Altså fra de lander på nettsiden vår, til de kommer på produktsiden, til de betaler, til de blir fulgt opp på mail med login-detaljer og bla bla bla, helt til de gjennom kurset. Kurset forståelig? Det detaljert nok? Det for detaljert? Alle disse tingene. Det kjempegøy. Jeg så gira. Nå har vi hatt noen veldig, veldig lange dager. Vi har hatt en skikkelig sprint, hvor vi har egentlig bygd hele dette kurset. Vi har bare jobbet døgnet rundt i en uke nå. Og det kjempegøy. Jeg elsker å jobbe på den måten. Bare en skikkelig hard sprint. Få masse gjort. Og så kommer vi antageligvis til å bare flate ut neste uka som kommer. Vi har vært litt uheldige med, sånn som den forrige Airbnb-en vi hadde, var litt sånn, hva skal jeg si, det var greit for å jobbe, for å si det sånn, men det var ikke akkurat et inspirerende miljø å slappe av i. Men nå har vi kommet til et veldig vakkert sted. Det noen nydelige takterrasser her. Det en spa-avdeling jeg tenker vi skal få god nytte av over de neste dagene.
Og så egentlig så bare gleder jeg meg skikkelig til å få feedback på dette produktet, iterere litt, se hva vi kan gjøre bedre, og se om dette er noe folk liker å resonere med og få utbytte av. Så nå skal jeg sakte, men sikkert logge av og få meg en god nattsøvn. Ok, nå sitter vi og ser på kostnadene vi har hatt her i Australia, og vi har gått på en del smeller, vi har lært en del ting, og noe som skjedde i Australia var at vi måtte kaste oss rundt og skaffe oss et nytt sted å bo i farta. Det er ganske dyrt, og særlig i Australia, i forhold til Bali for eksempel. Vi har altså brukt like mye på denne turen til Australia, som var 2 uker lang, som vi gjorde på en hel måned i Bali, inkludert fly fra Norge. Så i skrivende stund så har vi brukt 70 000 kroner av budsjettet vårt. Vi er 6 uker inn i turen. Det skal jo ikke være mulig. Det er krise. Vi hadde regnet med 20 000 i måneden, og jeg visste at det var en smule optimistisk. Men det er gode nyheter, og det er at når vi trekker fra kostnadene for flybilletter fra Oslo til Bali, så har vi faktisk klart å leve på nøyaktig 20 000 kroner i måneden i Bali. Og da har vi vært aktive, vi har bodd fint, vi har brukt penger på treningssenter, på å dra og snorkle, og stort sett gjort de tingene vi trenger å gjøre. Så det er de gode nyhetene. Men vi har også lært en del, og særlig kanskje at spontane turer, det kan koste. Nå må vi se litt på strategien vår. Det fine er at vi har veldig god framgang i businessen vår, så nå gjelder det å skape inntekter før utgiftene kommer og tar oss. Ja, jeg visste at det kommer til å gjøre vondt, og særlig etter at vi kom hit, og sette seg ned og se på det budsjettet. Men jeg visste også at det måtte gjøres. Jeg visste ikke at det skulle se så prekært ut. To be fair, altså, vi kommer til å klare oss. Dette kommer til å gå greit. Vi jobber jo, og vi har lansert det første produktet, eller er i ferd med å lansere det første produktet, og ting går fram med businessen. Men den Australia-turen har bare vært en skikkelig fuck you, liksom. Og så får vi bare ta med all lærdommen vi har fått med oss herfra, og gjøre det beste ut av det. Men det suger litt akkurat nå, skjønner jeg. Ja. Får bare sette oss ned og lage et budsjett for Bali del 2. Og så satse på at vi klarer å hente oss inn der. Eller at vi begynner å helst tjene litt penger innen vi drar fra Bali. Ok, så vi kommer til å ta noen grep nå som vi skal tilbake til Bali. Og det første er at vi har leid oss et sted over 2 måneder. Og det er en liten risiko med å booke et sted så lenge, men du får mye bedre priser på Airbnb når du booker lengre stays. Så det er en greie. Og den andre er at vi har sørget for at vi har et kjøkken, og da kan vi i hvert fall lage frokost, lunsj og middag hjemme om vi ønsker det. Sånn som prisene var i Ahmed, så ga det veldig god mening å lage lunsj hjemme, kjøpe noen egg, kjøpe litt brød og litt grønnsaker og gjøre den varianten, og så spise middag ute. På de billigste stedene i Ahmed så fikk vi middag til 2 personer for 100 kroner, og det er et budsjett vi kan leve med, og tiden vi sparte på det gjorde at vi kunne investere mye mer tid i å bygge nettsiden vår og jobbe med alt vi trenger å gjøre der. Så leiligheten i Canggu kommer til å koste ca. 7.700 kroner i måneden, og vi kommer til å være der i 2 måneder så lenge det er et greit sted å være. Hvis ikke det er det, så kommer vi til å dra tilbake til Ahmed, til stedet hvor vi var, for der trivdes vi veldig godt, og det var faktisk enda billigere. Der kunne vi leve for 5.500 kroner i måneden hvis vi bor der på månedlig basis.
Ok, så det battleplanen. Hva skal jeg si? Føler meg jo litt dum når vi har klart å bruke så mye av budsjettet vårt såpass tidlig, men vi har lært veldig mye, og vi får rett og slett bare gjøre det beste ut av det, og tilpasse strategien vår heretter. Mens vi har vært i Australia, så har det vært egentlig naturkatastrofer i Bali, men særlig Denpasar, altså hovedstaden, og Canggu og de områdene rundt hovedstaden. Det har vært ganske ekstremt, det har vært ekstreme oversvømmelser. Det er vel rapportert ca. 20 som har mistet livene sine. Det har vært veldig, veldig ekstremt. Vi har prøvd å følge litt med og for å se hva som skjer og holde oss oppdatert. De siste par dagene har det sett ut som om ting har roet seg litt ned. Regnet har stoppet, det har virket tørt. I hvert fall frem til nå, og vi gikk inn og så, og det virker som om regnet tilbake igjen, i hvert fall i dag. Det har vært oversvømmelser i dag, og det virker som om Canggu, der vi skal være, har vært særlig hardt rammet. Så vi får se. Det blir veldig, veldig spennende å se hvordan det her går, og hvordan det utvikler seg. Foreløpig så er planen fortsatt å reise i morgen som planlagt. Flyplassen er tilsynelatende fortsatt åpen og fungerer som normalt. Vi har også sendt en melding til verten vår og prøvd å høre litt rundt hvordan de har det og hvordan situasjonen er.